every writer wants. Let's take a look at their footage. Det er ingen som er inne på enda. Men hva gjør han noe? Noe? Hva gjør han noe? This way. Ingen info enda, tror jeg. Nei. Wait.
work, sir. Cracking work. Oh, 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 oh. So, in Jeg venter litt. Jeg har ingen på.